det vi skal gjøre med fuglen nå, det jo at den skal få litt mer farge. Men pass på at dere beholder de hvite feltene. Og det stadig kobaltblå. Ja, med litt rande lilla i har jeg, for jeg ville ha den farven som litt lilla. Så tar jeg en litt lyseblå farve for den. Den lysere der, men den har, min hvit, og jeg vil gjerne ha litt farve. Men den skal være lysere enn resten. Da tar jeg litt mørkeblått også, for å få skikkelig mørkt borti her. Ta en mørk, bland en mørk blå farve i blåfarven, sånn at den blir skikkelig mørk. Her er det jo på denne lille, det lille hodet, så er det jo veldig vanskelig å få frem den veldig, veldig fjøreffekten. Det viktigste er jo at vi får litt, at vi får en fin farve. Men jeg legger strøkene sånn. Man skal være litt lys bort der. Pass på så du ikke tar vekk de lyse punktene. De må vi få lov å ha. Så får jeg ikke helt... Den blå tonen går ned, og den grønne går opp, og da blir det en blanding av de to. Pass på at vi... Det er jo ikke meget med så stærk farve første gang, så kan man få hjemme en stærk farve anden gang. Det er jo dejligt. Og hvis det så ikke bliver pænt, så kan man viste ud igen. Ej, hvor man helt...